Innledningsvis vil jeg si at det gledelig at en får etablert flere helseregistre i Norge. Høyre har vært en pådriver for å få etablert kvalitetsregistre i Helse-Norge, og jeg mener at det helt avgjørende for å forbedre kvaliteten på tjenestene våre, utvikle og forbedre behandlingen, og ikke minst legge grunnlag for ny medisinsk forskning som skal forbedre og gi større overlevelse for pasientene våre. Derfor har Høyre i sitt alternative statsbudsjett satt av betydelig mer penger knyttet opp til opprettelse av flere helseregistre. Denne saken dreier seg imidlertid også om måten disse helseregistrene skal utvikle seg på, spesielt knyttet opp mot personvernet. Vi mener at det er en forutsetning for kvaliteten på registrene, det er en forutsetning for muligheten for befolkningens tillit til registrene, og dermed også en forutsetning for muligheten for fremtidig forskning og utvikling knyttet opp mot disse opplysningene, at befolkningen har tillit til at personvernet blir ivaretatt på en tilstrekkelig og god måte. Vi mener at det forslaget som regjeringen her legger opp til, ikke svarer til dette. Denne debatten går jo tilbake igjen til debatten om Ot.prp. Nr. 49, helseregisterloven, der Landsforeningen for hjerte- og lungesyke, Kompetansesenter for IT i helsesektoren, Datatilsynet, Den norske legeforeningen, Nasjonalt senter for telemedisin, Sosiale helsedirektoratet, SSB, SINTEF, Kreftforeningen og FFO, alle sammen i sine høringsuttalelser, gikk imot den personvernsystemet som regjeringen legger opp til i denne saken, nemlig at den ikke skal ha ekstern kryptering, men intern kryptering av personidentifiserbar informasjon, noe som helt åpenbart innebærer en personvernutfordring. I dag går også høringsfristen for gode helseregistre Bedre helse ut. I den sammenhengen så har nettopp på bakgrunn av måten en håndterer dette første egentlige prøvesteinen som dette registeret innebærer, har Datatilsynet sagt helt klart i sin høringsuttalelse at en her setter personvernet til side. Datatilsynet har også sagt at det systemet som en her legger opp til, kan innebære en krenkelse av menneskerettighetene. Det er ganske alvorlig når regjeringen velger, og altså i denne prøvesteinen som denne saken representerer, legger fram et forslag der så sentrale og viktige høringsinstanser alle sammen advarer mot at dette er en svekkelse av personvernet. Samtidig så opplever vi at dette ikke gir noe som helst inntrykk på statsråden eller på regjeringen. Statsråden sa i sitt foredrag den 27. januar på Helsedirektoratets konferanse Helse i utvikling 10, da uttalte følgende om helseregisteret, sitat: «For skal vi nå fram med kvalitetsforbedring, må vi ha registre som gjør at vi kan koble sammen og forske fram kunnskap som kan bringe helsetjenesten fremover. Og jeg vil aldri tilgi noen dersom personvernet skulle være til hinder for muligheten for å få riktig behandling av beste kvalitet.» Dette er oppsiktsvekkende, det er historieløst, og det er en lite reflektert uttalelse. Den gir uttrykk for en holdning om at målet helliger alle midler. Historien har svært mange eksempler på hvordan det er drevet grotesk medisinsk forskning som har krenket grunnleggende menneskerettigheter. Denne forskningen kan ha ført til bedre behandling, men enkeltmennesker har betalt en uakseptabel høy pris. Derfor kan det aldri bli sånn at målet med helseforskningen helliger alle midler. Derfor må det alltid være sånn at beskyttelsen av enkeltmenneskers rettigheter og personvernet må være viktigere enn resultatet av helseforskningen. Og for ordens skyld, det er faktisk ikke landets lovgivende og folkevalgte forsamling som skal be statsråden om tilgivelse for å sette personvernet først. Det er dermed en stor fare for at denne statsråden må komme til å be ganske mange pasienter i Norge om tilgivelse fordi at den ikke har tatt personvernet på alvor. Det er også heller ikke korrekt, som saksordførere er inne på, at vi her går etter våre naboland.
Hverken Danmark eller Sverige har denne type registre som selvstendige juridiske enheter. De tar opp denne type informasjon for andre eksisterende registre. Takk.